Hei, hei! Jeg valgte da å ta hjemmehjelp, og hadde da først en kommunale som jeg da ikke var så fornøyd med. Så jeg valgte da å gå over til det private, og har vært så fornøyd med de private etter at jeg, fikk dem. Jeg mener at du skal ha en form for kjemi med den som skal inn og faktisk gå gjennom din leilighet og dine ting. Når vi er så heldige at vi kan ha den muligheten å kunne velge om vi vil ha kommunal eller privat, så syns jeg vi skal kunne få ha den muligheten.